EQS SUV fra Mercedes EQ. Den er nå å finne på norske veier, og i dag skal jeg teste den bilen. Man merker med en gang man setter seg inn EQS-en at dette er en ekstremt rå bil. Den har en kvalitetsopplevelse og en finish som overgår det meste annet. I tillegg til kvalitetsopplevelsen så kan det definitivt nevnes at den bilen her har inntil 610 km rekkevidde. Du får den med 7 seter. Den kan trekke 1800 kilo på hengeren, og du kan hurtiglade på inntil 200 kilowatt. Denne bilen her, den kan jeg anbefale på det varmeste.